Dawa på norsk. Bismillahirrahmanirrahim. I Allahs navn den mest barmhjertige, den evige nåderike. Rabbi sharli sadri, wa yassir li amri, wa uhlul uqdatal min lisani, yafqahu qawli, som betyr, ja Allah, utvid meg bristet mitt, og lett min oppgave for meg, og fjern hindringen fra min tale, så de kan forstå hva jeg sier. Hva takwa, fromhet i islam? Takwa, fromhet, blitt nevnt i den hellige Koranen på mer enn 60 steder, og derivantene blitt nevnt på mer enn 190 steder. Vi hører det nevnt hele tiden på begynnelsen av hver Jumma fredagsbønn. Så spørsmålet som ofte oppstår, hva takwa, og hvordan kan jeg oppnå takwa? Hva betydningen av takwa? Mange oversetter takwa som frykt for Allah, noe jeg også har gjort i mine video. Men det bare en grovt oversettelse av ordet. Det litt mer dyptgående betydning enn bare fryktordet alene. Det frykt av kjærlighet. Når du elsker noen så høyt at du i frykt for å såre dem eller gjøre noe som de ikke liker eller ikke hadde likt. Det av ekstrem kjærlighet den frykten kommer av. Det sånn vi burde elske Allah og frykte Allah. Vi frykter straffen til Allah. Vi frykter at Allah skal bli misfornøyd med oss. Når vi elsker noen så mye at når du sier noe og vedkommende mistolker deg eller misforstår det du sa, så vil man med en gang ha klarhet i det. Da sier du til vedkommende at hei, det var ikke det jeg mente. Du misforsto meg, jeg beklager. Du vil ha klarhet i hva du sa, og vi ønsker ikke noen unødvendige misforståelser med dem vi elsker. Og det sånn forhold vi bør ha til Allah. Vi frykter han fordi vi elsker han. Måtte Allah gjøre oss alle sånn at vi kan oppnå hans kjærlighet og frykt for ham, så vi kan forbedre vår takwa, inshallah. Den språklige betydningen av takwa et skjold, eller beskyttende barriere. Det for å beskytte seg mot det som erger Gud. Noen lærde definerer takwa som å plassere en beskyttende barriere mellom deg selv og Allahs straff. Takwa betyr også å gjøre det som Allah har inntatt, og unngå det han har forbudt. Et utrolig eksempel som demonstrerer dette da Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma spurte Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhuma om takwa. Ubay sa, har du noen gang tatt en tornete vei? Umar svarte ja, det har jeg. Ubay spurte da, så hvordan reiste du langs den tornete stien? Umar svarte, jeg rullet opp plagget mitt og var forsiktig med hvor jeg ville trå for å unngå å bli stukket av tornene. Så Ubay svarte og sa, dette takwa. Dette eksempelet forklarer betydningen av takwa. Det illustrerer hvordan en person fra takwa forsiktig og nøye med hvor de tråkker. Ikke av frykt for å tråkke på en torn, men av frykt for å gå inn i det Allah subhanahu wa ta'ala har forbudt. De klar over Allah subhanahu wa ta'ala med alle handlinger og skritt de tar. Didene og fordelene ved å ha takwa. Takwa en av de mest didige egenskapene en muslim kan ha. Allah sier, sannelig, den mest ærefulle av dere med Allah den troende som har at-takwa. Sannelig, Allah allvitende, medvitende. Koranen kapittel 49, vers 13. Ja, Allah elsker muttaqin. Koranen kapittel 3, vers 76. Gjennom disse versene forstår vi at de troende som mest beæret av Allah, de som har takwa. Hvis vi vil glede Allah og tjene Allahs glede, bør vi strebe etter å ha takwa. Noen spurte, «Å Allahs sendebud, sallallahu alaihi wasallam, hvem den best blant folket?» Allahs sendebud, sallallahu alaihi wasallam, svarte, «En troende som strever sitt ytterste i Allahs sak med sitt liv og eiendom.» De spurte, «Hvem neste?» Han svarte, en troende som holder seg i en av fjellstiene som tilber Allah og etterlater folket trygt fra sin ondskap. Sahih al-Bukhari nummer 2786, bok 56, hadith nummer 5. Takwa fører til veiledning fra Allah. Allah sier i Koranen, dette boken som det ikke tvil om, en veiledning for muttaqin. Koranen kapittel 2, vers 2. Takwa gir oss muligheten til å skille mellom sannhet og usannhet. Allah sier, «Å dere som har trodd, hvis du har takwa av Allah, vil han gi deg et kriterium og vil fjerne dine ugjerninger og tilgi deg.»
Koranen kapittel 8, vers 29. Når de som står overfor vanskeligheter, vil de som har takva bli gitt en vei ut av Allah subhanahu wa ta'ala, og vil bli gitt letthet i sine saker. Allah sier i Koranen, og den som har takva av Allah, han vil skape for ham en vei ut og sørge for ham der han ikke hadde forventet det. Koranen kapittel 65, vers 2-3. Og den som har takva av Allah, han vil gjøre det lettere for ham. Koranen kapittel 65, vers 4. Hvordan er takva og ramadan relatert? Formålet med å faste er å oppnå takva, som Allah subhanahu wa ta'ala sier. Og dere som har trodd, bestemt på deg, holder fasten slik det ble vedtatt på deg før deg, for at du kan oppnå takva. Koranen kapittel 2, vers 183. Fastingen er en øvelse av takva. Når vi faster hele dagen, oppfordrer kroppene våre oss til å spise og drikke. Hjertene våre motstår imidlertid disse fristelsene av kjærlighet og lidighet mot Allah. Ved å avstå fra mat og drikke som er halal og også en nødvendighet for kroppene våre, bygger vi styrken vi trenger for å avstå fra haram. Ved å avstå fra det som er halal og være på vakt mot haram under ramadan, er vi i stand til å oppnå Guds bevissthet. Måter å jobbe med takva. 1. Fast utenom ramadan. Når vi faster, er vi engasjert i selve øvelsen som bygger takva. Vi er mer bevisst på hva vi sier, ser og gjør. Tren deg selv til å fortsette med dette etter at du er ferdig med å faste i ramadan. 2. Slipp haram. En del av takva er å unngå haram. Ved å være klar over Allah subhanahu wa ta'ala og vite at han ser på alt vi gjør, vil vi unngå forbudene. 3. Øk tilbedelsen din. Les Koranen daglig. Be om natten og på fritiden. Gi sadaka, veldedighet, oftere i stedet for bare på jumma-dagen. Les mer dua om dagen før og etter bønn. Allah elsker de som sier eller leser dua. Du har ingenting å tape. Du ber fra han som er Herren til himmelen og jorden, og han kan gi deg hva du vil. 4. Kamp mot din nafs selvjihad. Å kjempe mot ens ønsker er en av de største formene for jihad vi kan gjøre, siden det er den vanskeligste. Bruk synergien ved å faste sammen med å kjempe mot nafs. Og sist, men ikke minst, husk døden, og lev med den bevisste kunnskapen om at det kan skje når som helst. Synergi betyr samspill mellom flere faktorer som forsterker hverandre slik at den kombinerte effekten blir større enn summen av den enkelte faktorens bidrag. Eksempler på de som hadde takva. Det har vært mange mennesker med fromhet som vi ønsker å ha og oppnå i livet vårt. Og det er de som lever i dag også. Vi bør se opp til disse menneskene slik at vi kan følge grunnlaget som de har laget. En av de mest gudbevisste personene som vi kan prøve å strebe etter å være og følge etter profeten al-Islam, er Abu Bakr al-Sadiq, den første kalifen av islam. En dag, slavene hans ga ham mat, og Abu Bakr al-Sadiq den gang var ekstremt sulten, sa han bismillah i Guds navn og begynte å spise maten, og han begynte å hengi seg med maten. Slavene hans ble overrasket, fordi Abu Bakr vanligvis spurte slaven sin hvor han skulle få maten fra. Men i dag spurte han ham ikke. Så slaven sa, hvorfor spurte du meg ikke hvor jeg fikk maten fra i dag? Så Abu Bakr svarte, jeg beklager. Så hvor fikk du maten fra? Slaven svarte, i jahiliya-tiden før islam gjorde jeg trolldom, og folket likte det, og til gjengjeld ga de meg mat som du spiser nå. Da Abu Bakr forsto at kilden til denne maten kom fra haram, noe som gjorde at maten ikke var halal, og han visste det ikke før det gikk opp for ham, og han spydde opp maten han nettopp hadde spist, og sørget for at det ikke var mat igjen i magen. Folket sa, Abu Bakr, du kommer til å drepe deg selv. Han sa, av Allah er det litt igjen. Hvis det bare kommer ut med min sjel, har jeg ikke noe imot det. Denne mannen var en av de 10 som ble garantert Jannah, men han hadde så mye takva i Allah at han ikke ønsket å misnøye Allah. Hva er praktiske bruksområder i denne tiden? Takva i nåtid er litt vanskelig å oppnå på grunn av tilgjengeligheten til haram og vanskeligheten i halal. For eksempel, zina har blitt lettere å gjøre mens ekteskap har blitt veldig vanskelig. Imidlertid kan det med hjelp fra Allah bli enklere. Det er Allah som kan hjelpe deg med å oppnå fromhetens tilstand. Allah sier i Koranen, uten tvil, for
allierte av Allah vil det ikke være frykt for dem, og de vil heller ikke sørge. Koran kapittel 10, vers 62. For å få takwa må vi omvende oss til Allah konstant, spesielt med synder som vi gjentatte ganger begår. Og vi trenger å bekjempe våre nafs slik at vi ikke går tilbake til den synden, i tillegg til å øke vår tilbedelse og bevissthet i Allah subhanahu wa ta'ala. Med dette så takker jeg for meg inntil videre. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. O Allah, la din fred komme over Muhammad sallallahu alaihi wasallam og Muhammad sallallahu alaihi wasallams familie. Slik du har brakt fred til Ibrahim al-Islam og hans familie. Sannelig, du er prisverdig og strålende. Ja Allah, velsign Muhammad sallallahu alaihi wasallam og Muhammad sallallahu alaihi wasallams familie slik du har velsignet Ibrahim al-Islam og hans familie. Sannelig, du er prisverdig og strålende. Wakhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. All lovsanger og takk til Allah, universets herre. Amin, ya rabbul alamin.